Maverick-en for meg er en traktor som er dobbelt så kjapp og dobbelt så moro å kjøre. Og så kommer du fram stort sett der du vil. Det er veldig kjekt leketøy, men den er også veldig bra til nyttekjøretøy. Spesielt når du skal opp i skogen og sprenge eller hogge ved, eller uansett. Ja, det går over stokk og stein. Det er jo veldig kjekt å kjøre med, og så er det trygt, ikke minst. Det er stor motor i de holder, og det er eneste som virkelig holder når du skal bruke den. Og her kan du dra med deg en henger, og du kan ha med en campingvogn hvis du reiser på hjortajakt langt opp i busjen. Og varmer meg og koser meg og drikker kaffe. Ja, da ser du på fargen at det er ikke jeg som bruker den hele tiden, for å si det sånn. Det er jentungen som er sjefen når det gjelder farger.